Yes, velkommen tilbake til Maigolfen, runde 2. Fortsatt Bekeberg. Fortsatt 2017. Fortsatt veldig bra vær. Og fortsatt her sammen med da TD-en, Håkon. Og da meg selv, Martin, Søten. Noreng, som jeg så fint har blitt kalt de siste årene. Det hyggelig det. Da får vi se noen nye fjes her nå. Nå det jo Tom Henrik da, som Ekebergs store sønn. Carlos tilbake. Søten har snikket seg inn der. Ja. Det sto fem stykker her nå. Vi gikk fem stykker da. Ja, det ja, stemmer det. Igjen hull igjen, skal vi se her. Tom Henrik han går rett på han. Ja. Løpefart rett i tre. Ja, han ligger i åpningen der og burde ha... Og Carlos lærte noe fra runde 1, eller? Ja, da, han treffer Luka denne gangen. Og kommer seg faktisk helt inn til åpningen og har en putt. Ja, rett og slett. Det er vel omtrent beste du kan gjøre med en backhand. Legge deg akkurat der. Nettopp. Sindre, oi, den var veldig... Ja. Litt tidlig denne runden nå. Tror du han skulle kompensere litt fra forrige? Så Tommy er da... lefty. Ja, som vi sier i kor her nå. Tommy er da skjevhent, ja, så det er jo fordel han, det hullet her. Helt grei drive. Søten da, som ikke har kastet noe særlig forehand i konkurranse. Han begynte med det i Dutch Open 2016. Skal vi se om du får til å treffe åpningen her da. Ja. Det er vel en decent... Jeg tror jeg hadde veldig flaks med den skippen borte. Ja. Og... Finns faktisk litt åpninger på høyresiden der, hvis du nettopp ender opp der. Tom Henrik gjør vel et helt grei innspill der, det legger seg frem til putt. Sindre har en tøff... Han ja. Prøver. Det er veldig lite luker der. Tommy helt åpent, legger seg frem. Bare til en treer. Jeg var ikke helt fornøyd ut med det, men jeg tror ikke han prøvde på noe særlig annet heller. Jeg har en luke der, altså jeg tror jeg legger meg bare helt vanlig, rolig opp. Jeg tror ikke jeg ga den noe særlig sjans. Skal vi se om Sindre klarer å ta paren da. Åh, den er... Det er tett der. Nå er Sindre opp igjen da. Litt tøff start på Sindre nå. Sette den da. Også bare ta, ja da, ta bogen, riste av seg det hullet her, gå videre. Man kommer inn i den runden her med lik ledelse som Tom Henrik og Carlos. Oho, snikeren over kanten. Her, kjent Tom Henrik-stil. Ja, her 17 da. Liten. Resten skal vel bare tappe ut. 1, 2, 3. 3 meter er ganske god på de, altså, egentlig. Begynner å få bra kontroll på de 3 meterne. Nei, og Tommy og Carlos bare tapper inn. En bogey, resten par. Ikke noen store endringer i teten der ennå, forløpig. Jeg vil jo i hvert fall ha en par. Så er det da hull 2. Hull 2, sammen med Ove på veien der da. Det er ikke så mye spill den veien egentlig nå, fordi de fleste går... Da ser vi Tom Henrik går rett på. Litt uheldig med de greinene der, altså. Ellers hadde den et kjempebra driv opp mot kurven der. Carlos gjør vel samme som i stad, rett på... Oi, jeg legger den litt mye over, synes jeg. Ja, men litt heldig. Ja, heldig der å komme rundt. Har en helt åpning, helt fin åpning opp mot kurven. Ja. Lefty går inn. Hvordan Tommy løser det her da? Jeg tror han hadde... Fader ut litt tidlig. Ja, jeg tror han hadde en liten glipp der, litt glippslag der, glippkast der, fordi han skulle nok heiseflippe den litt mer, altså. Kan nok stemme. Og Søten, min strategi er å gå rett på, noe jeg ikke klarer helt. Veldig redd for at den skal gå OB. Flaks. Flaks. Oi! Sindre, ja. Sindre går for heiseren, men ble litt brei. Han ligger langt ute på høyresiden der.
Det kan det være veldig tricky å ligge hvis du ligger langt nok ut der. På grunn av den klingen med trær der. Jeg ser det her går det fort. Det var Tommy kastet der. La seg vel relativt greit i under kurven. Der ser vi en gule som Tommy sin. Carlos også legger seg opp til putt. Jeg hadde forferdelig flaks med den der tokken, så jeg må bare over trærne. Ja. Kaster den Nova, flyter den opp der. Ja, perfekt. Jeg veldig fornøyd med utfallet der, altså for å... Etter at jeg slapp den driven, så tenkte jeg at den er OB. Så det må man ta med seg, altså når man har det sånn... Dominic er den eneste som har sjans på toer og får den der, toren. Ja. Til og med replay der, altså. Ja. Herlig putt. Og han sniker den over. Bra. Den er kul. Det ser ut som det er den eneste toeren i andre runden på det hullet her. Ja. Det kommer ikke så veldig mange av de. Nei, den er tøff. Selvfølgelig hvis du prøver heiseren og har arm nok til å gå rundt. Synes Indre litt høy på putten sin der. Og gå rundt, så skal du ha bra trøkk for å komme helt opp til kurven. Sikker putt for Carlos. Så det er vel mer... Du får vel oftere fått birdie hvis du hadde gått rett på. Åh, jeg tapper inn en treer. Veldig fornøyd med den treeren der faktisk på det hullet etter den driven. Det er også en av de hullene hvor man er egentlig ganske fornøyd med å få en treer. Det er ikke så veldig mange toer her på starten her. Du ser Tom Henrik, han liksom fester grepet litt nå. Spill to hull altså. Kanskje det var litt tidlig å si det. Men han drar litt ifra i hvert fall. Han har ett kast på Carlos, og rett bak der er jeg på 5-5. Se om han klarer å komme frem på hull 3 da. Jeg har sett han gjøre det før, men... Han legger litt mye over, så han er uheldig og kommer inn i trærne der. Det du helt klart vil da med den linja der, at hvis du får disken rett over den fjellet, som er rett foran inngangen, og den knekker over der og begynner å flekse tilbake, da... Carlos kaster ganske høyt. Er linja veldig høyt, men fader inn. Det er det som er litt skummelt der, for hvis du fader litt fort, litt for langt der, så har du ikke noe særlig åpning inn, altså. Nei, det er jo en mando på venstre side av åpningen, og hvis du havner for langt til venstre, så kan det komme tilfeller hvor du må finne på noe rart, eller legge det opp. Du ser Tommy gå litt kort og legger seg bak den der bitte lille steinen. Søten, han har tenkt å gå hele veien, og det synes jeg han får til ganske bra. Og fader litt tidlig. Ja, fader litt tidlig ved mandoen. Og Sindre. Høy, den må samme komme litt runde igjen. Tilbake. Den ståler for så mye nese opp, så han ståler så mye, så han får ikke noe særlig fremdrift. Nå må han gjøre et kast til, han går inn for en forehand. Flikker den inn, ja da, den er fin den. Veldig solid. Sklir seg opp mot kurven. Tom Henrik også, litt sånn samme situasjon egentlig, litt annen vinkel. Det ser ut som han prøver en eller annen sånn tomahawk-variant. Ja. Sånn som han kom seg inn til å ha en putt av noe slag. Greit utfall. Tommy også kaster en forehand, ja, og legger seg greit til en putt. Carlos også veldig spiss vinkel. Du klarer fint å lure den rundt deg. Jeg har ikke noe annet å gjøre enn å bruke et kast ned. Legge meg opp midt i åpningen. Ja. Det er vel så nærme du kommer mandomis uten å bombe mandom omtrent. Og vi snakket om det i sted. Eneste birdien på første runda var jo meg. Jeg lå omtrent her. Så jeg har veldig lyst til å prøve. Og det synes jeg var ganske nærme. Det var nærme nok. Så, men det var greit å få, bare ta den fireren, gå videre når du gjør den driven, Tom Henrik. Oh, nei. Den er litt synd, sånn som man kanskje kunne ha stresset den litt, men...
Carlos bruker den tiden han trenger han å... Litt høy. Litt høy der, ja. Sindre skal være ganske enkel for Sindre, det der. Nei. Det sa jeg litt for tidlig, gitt. Så vidt over kanten for Tommy. Det var det der, var det... Kan det komme av sånn tre litt sånne... Man blir jo kanskje påvirket litt kollektivt da, når en bommer som rett ved siden av deg. Ja, det må være noe der. Vanskelig å si. Ja, det klart det. Vi hadde jo ganske optimale forhold den dagen. Absolutt. Det var tidlig, ganske tidlig på sesongen, som man kan se. Det jo i mai, selvfølgelig. Det var ikke så veldig mye annet som hadde blitt spilt før den Maigolfen. Det var denne Oslo-turen på Muslund. Og jeg må bare tappe inn en bogey. Ganske fornøyd med det. Ja, jeg synes det viktig å oppleve. Se her, mye firere, ja. Ja. Tommy faktisk den eneste tar som tar tre her. Ja. Men det skjer ikke så mye med resultatene der, ser du. Det ganske likt. Og så vi tilbake da, til par femmen. Ja. Hvor vi... Nå skal få se Tommy skjevent her, ja. Vi har to birdier og en par her i stad. Skal vi se hvordan denne gruppa løser det. Han legger den opp, det jo faktisk veldig bra. Han kommer ikke tilbake der, han la den litt mye. Ja, ligger bak den i trærne der. Kanskje litt kjipt sted å ligge. Tom Henrik har bra krutt i børsa hans, så han burde ha spilt dette hullet her. Ikke dette hullet, da, men det som det første som slått sammen veldig ofte. Her har han en veldig bra drive hvis han ikke får en veldig stor skip. Det vel optimal landingszone omtrent. Ja. Ja, definitivt. Og Carlos har vel ikke så, tenker vel ikke så veldig mye annet enn å gjøre mye av det samme som Tom Henrik gjorde, Leon gjorde i stad. Og litt slipper han litt sent. Der. Han var veldig uheldig med den. Altså. Ligger midt i fairwayen og kan fortsatt... Muligens ha en sjanse på en birdie, med to gode kast. Jeg tenker bare det samme her som Tom Henrik. Så langt som mulig på første kast. Og ganske flippig disk. Synes jeg får til det ganske bra. Litt uheldig med den skippen. Men husker du når jeg kom opp der at jeg var ikke noe fornøyd med leie der, altså. Og Sindre, lavt og fint, veldig bra, for Fader jobber litt ut nå, så... Parkerer vanlige hullet ja. Fire, ser det ut sånn. Det gjorde den. Det sånn leit å bli liggende alt for langt inn til venstre. Høyre er det selvfølgelig. Høyre ja. Også, for da må du liksom ut i en annen heis og leke litt med OB, og det mye rart. Eventuelt en forehand. Mye rart du må ta hensyn til. Ser vi Tommy kaste en forehand? Ja. Ja, er akkurat sinne. Litt foran OB-en. Ja. Da har han en sjans. Ser også Tommy. Går han for eaglen da? Går for... Han gir en bra sjans. Det den tre da. Det fanger bra det. Men det skal jo være mulig derfra. Ligger vel på rundt 10-15 meter for en eagle. Jeg har så awkward run-up at det blir for lavt. Ja. Jeg ville mye der. Jeg tror jeg sa det til alle sammen i det jeg gikk opp til disken at det skal gå for eaglen. Se om Lefting klarer å parkere dette da. Ja. Han har en putt. Ligger seg på bra grei putteavstand. Carlos, kast nummer tre. Litt kortere enn han vil, tror jeg. Ja, det var det. Var det jeg skulle si. Sindre, der ser du Sindre hva liksom utfordringen hans blir. At man legger mye vinkel. Hva gjør det bra, da? Ja, han har også en putt. Jeg gir den et forsøk, jeg. Ja, ser sånn ut. Ordentlig. Ja. Legger meg under. Ja. Nei, jeg var så kåt på den der igeren, altså, at det følte at det der var sjansen min, men... Skal se om Tommy klarer den. Å, litt for lavt. Og Carlos også, jeg synes ikke han gjorde noe sånn ordentlig godt forsøk der, Tommy... Splasher han ut på kurven der.
Så ut som det kan ha vært litt weak side. Ja. Jeg snakket litt om det, Carlo, så så ut som han holdt igjen litt. Han holdt igjen litt på putten, virket det som. Sindre, setter han rett I. Birdie, bra Sindre. Hullet snittet 5,5, så et halvt kast over, over par for andre runden. Ja. Det sier kanskje litt om, om vanskeligheten også. Men så det jo også et sånt hull da, som, som vi ikke får spilt til vanlig. Når det sånn at man slår sammen, og Martin eller Søtten eller jeg setter en birdie. Når man slår sammen to hull på den måten, så har man jo ikke så, så annen mulighet enn å trene hullet dagen før. Det noe annet når man har spilt på Ekebergbanen I 10 år og kjenner liksom hullet og... Definitivt. Så det gir en ekstra dimensjon altså, å gjøre det. Jeg synes det kjempegøy å slå sammen litt hull innimellom. Ja, vi kommer vel ut av det hullet her ganske greit alle sammen. Tre birdier, to par. Ja. Det rundt der man vil ligge. Ja. Det vel eneste som skjedde forskjell her nå at jeg tok igjen Tommy. Begge også sto på minus 5. Så har vi på den. Har vi hull 5? Hull 5, jeg skulle håpe si hull 7, det det jeg vant til. Fortsatt bare opp der. Tomik, han har bra punch. Han, og litt grann... Nei, den Litt til venstre, men sånn som han kanskje kan ha kommet seg ganske langt opp. Jeg så også... Der, ja. Treffer du linja ganske bra? Jeg treffer så bra, og jeg treffer nesten for bra. Ha. Oi. Ja, det 10 meter for langt, det. Ja. Litt overrasket over det. At det... Og at den ikke stoppet. Sindre finner en eller annen åpning der. Altså, vi tenkte når han slapp den disken at han sa det selv, og det Oi, sa han. Men han kom seg gjennom. Tommy, Tommy slipper litt tidlig. Og da skjer det. Det jo det som skjer da, når det sånne skogshull. Da det fort gjort å ta en bogey. Carlos treffer luka, men blir litt lav. Litt heldig med den som kaller det. Skippen rullen. Tommy prøver seg på en luke der. Kommer han rullende tilbake også. Ikke helt heldig med den, kanskje, men... Han drev og sa det inn I skogen der, at han visste ikke helt hvilke luker han skulle gå for. Men der traf han kom seg nesten helt opp til kurven. Ja. Jeg tror det var samme luka han prøvde der to ganger. Det var bare... Han traff ikke det første treet, andre gangen. Carlos legger seg opp, trygt og godt. Og det her har ikke skjedd ofte på det hullet her. Jeg har altså en putt tilbake. Nedover bakke. Det altså veldig skummelt, for det veldig fort å rulle langt ned. Men jeg gir den ikke noen sjans der, jeg bare legger den, på, legger den inn til steinen og skal ta treeren. Jeg tror Tomik tenker akkurat det samme. Ja, det fort gjort. Jeg har sett, sett diske rulle helt fra toppen og ned til forbi T-paden før. Da. Og skal vi se Sindre da, han var vel der I stad omtrent, da satt den. Åh, nå... Var den ikke like heldig? Tommy... Da var det noe feil grafikk der, det var ikke noe birdie I det der. Det var vel heller en bogey, kanskje? Ja. Så... Der ja. Par på Tomik. Tom Henrik Sandvik. Så det Martin. Med Carlos litt I veien. Jeg tror ikke jeg la merke til det en gang. Jeg så det først nå. At han var I veien for meg. Ja, da har du sikkert ikke lagt merke til det. Da var han ikke I veien for meg, da. Neida. Nei, det var litt annerledes approach på det hullet her nå. Jeg har aldri truffet den luka så bra og gått så for langt. Men du ser eneste Tommy som var litt... Tidlig slipp på driven, og da blir du som legger en bogey, fordi du må krangle deg gjennom skogen. Ja. Hull 6. Hull 6. Mm-hmm. Her igjen. Tom Henrik åpner. Treffer nesten det første treet der, men klarer å komme seg helt inn til kurv. Det omtrent der du vil ligge. Det veldig bra. Og jeg velger nøyaktig samme, jeg ikke like heldig.
Men det burde være en ganske grei treer derfra. Ja da. Men det var som jeg sa for runde 1, at det er den, det hullet oppover. Oi, det fint kastet, Sindre. Ace run. Det var nærme. Var nærme. Ofte hvis man går for ace run, så ender man opp sånn som Sindre og går for langt. Det så vi i runde 1 også. Carlos drar den over på samme måte en gang til. Ja. Eller det er noe psykisk som har satt seg fast der, altså. Og Tommy følger litt etter dessverre. Er litt heldigere med tokken, kanskje. Tror Carlos ligger nesten på samme sted som runde 1, ja, altså. Nei, han ligger nok litt bedre. Han fikk en ganske dårlig tokk på runde 1. Nå tror jeg så ut som han hadde en litt mer åpen linje, inntil kurv. Uansett, det er i hvert fall ikke der du egentlig ønsker å ligge da etter kastet, etter første kastet. Du vil jo opp på steinen. Definitivt. Altså, jeg har helt åpen linje til kurven, og jeg liker å prøve på de puttene her. Dette er nok en 16-17 meter. Kanskje mer også. Jeg liker å prøve på dem, fordi puttestilen min er veldig sånn opp og ned, og skulle jeg liksom bomme eller gå litt for langt, så er det ganske trygt å sette returen. Ja. Og ja, bra putt av Carlos der. Jeg går veldig sjelden for langt på de puttene. Carlos redder treeren altså, der fra nede i skogen der. Sindre ligger vel på samme sted som jeg lå på runde 1. Ja, omtrent. Og har den dumme busken i veien. Ja. Wow. Litt for lavt. Tom Henrik er den eneste som har en sånn ordentlig reell mulighet for birdie her nå. Og den eneste som hadde en... Bra drive. Nei, ja. Og da blir det birdie ut. Ja. Jeg skal jo bare slenge den inn til par. Ja. Gjør det ganske trygt og godt. Og sammen med Tommy. Par. Og Sindre par. Så er det Tom Henrik som har den ene birdie. Det var som jeg sa under runde 1, at det er ofte sånn jeg tenker med å spille på Ekeberg, at du spiller det hullet opp, og da de 1, 2, 3, 4 neste hullene, eller på vei ut av skogen da. Hvis du finner flyten der oppe, så kan du fort plukke med deg 5 birdier på rad på den runden, på den stretchen der da. Det er veldig mulig. Skal vi se. Hull 7. Tom Henrik er litt tidlig. Ja, slipper han litt tidlig der, og... Ender opp med da å komme veldig kort. Martin retter litt, men treffer et tre inne ved litt lenger inn. Sindre changer litt opp fra i sted, går den foran. Jeg vet ikke om han prøvde på den luka, eller om han bomma. Men han kommer i hvert fall ikke så langt. Det er en luke på høyre siden der også. Det er jo definitivt. Jeg pleide å begynne å kaste den senere på sesongen i fjor. Ikke sant? Carlos treffer linja ganske greit. Tommy kommer seg gjennom. Det er jo litt sånn mediehullet her også, at det er ikke helt krise å gå inn til siden, for det er, selv om det ser veldig tett ut, så er det veldig mye mer åpent enn det det ser ut som. Dette var kastet til Tom Henrik. Se, Sindre sitt innspill. Legger seg i nærheten av kurv. Sindre, ny forehand. Fikk ikke den på den analyseren som det så ut som han ville ha den på, og har da litt jobb igjen for paren sin. Jeg var veldig misfornøyd med driven, men jeg lå ganske greit. Det er i hvert fall helt åpent. Jeg gir den et forsøk. Litt for høyt. Ligger vel på en 3-4 meter der. Den burde vel klare å sette den. Og Carlos har også muligheten for to der, men litt for lav. Sindre redder treeren sin, ja, det klarer han. Veldig bra putt. Det var et sånn merkelig hull fra, mye merkelig spilt hull fra hans side. Jeg tror ikke han fikk til de to forehandene han prøvde på ordentlig, Tom Henrik. Ja, trygt og godt.
kommer Tommy som kom närmast. Ska se om han klarar att sätta putten för birdie. Ja. Ja, det är bra putt. En birdie. Skulle bara mangla egentligen. Ja, det är ett kort hål men det är fort gjort att bomma linjen sig lite och då absolut är birdien utav spel. Där är det Carlos cleaner upp 3. Ingen bogey då. En par, nej en birdie, resten par. Ja. Og der er stillingen at Tom Henrik har dratt fra litt rann, og så ser vi at både Carlos og Martin og Tommy ligger på minus 5. Og Sindre på minus 4, ett kast bak. Så er det vel hull 9, tror jeg. Hull 8 nå. Hull 8, faktisk. Hull 8. Tommy går en litt sånn oldschool. Tommy kaster en tomahawk. Ja, litt sånn oldschool variant der. Det er ganske mange som gjør det på det hullet her. Som synes det er fordelaktig. Her ser vi Tom og Henrik også gjør det. Det er jo smart valg, fordi du, den detter jo bare rett ned. Jeg går mer backhand, jeg går, kjører den alt for lavt. Planen min er egentlig bare å luffe en ut der, og så bare få disken til å gjøre jobben. Se om Sindre klarer å gjenta samme som han gjør i første runden. Det er med Bergen, forehand, litt grann tight nå. Litt tidlig, får en lang putt nedover der. Carlos fullfører veldig bra. Og den var på gang altså. Får en litt sånn lei skip der, for han skipper litt langt. Det er det som ofte skjer hvis du ikke treffer på hvor mye kraft du gir den. Ja, så gir den faktisk et veldig godt forsøk her. Og er innom kjettingen. Ja, nærme. Tenkte at det verste som skjer er at du bommer. Som Sindre klarer å gjøre noe derfra. Omtrent samme avstand, litt mer trær i veien. Ja. Nei, men det var som jeg sa i sted, jeg liker å prøve litt på de der. Ja, det puttestilen min tilsier at jeg kan gjøre det, fordi jeg putter veldig opp og ned. Åh, det er fint putt, Carlos. En god putt for Bernie. Tommy da var en av de få som kom helt ned, ganske enkelt. Ja, enda en birdie på Tommy. Bra. Begynte å få i gang runden. Tom Henrik. Så vidt over kanten igjen. Ja. Men du holder det, skal bare oppi, så det er ikke så farlig hvordan det skjer. Det var jo her du hadde den der leie spytten på runde 1. Stemmer. Det er ikke ut som det er noen som tar skade av det her, denne runden. Så er det en liten gåtur da, bort til dobbeltmandoen, som da blir hull 9 på denne her. Så ser vi, det er fortsatt, det er Tom Henrik, bra litt ifra, fortsatt ganske jevnt. Bakover. Skal vi se nå da, nå hadde vi i sted runde 1, så hadde vi 3 av 3 som ikke bomma. Ja, det er ingen mandomiss. Tommy. Enda en tomahawk. Rett ved siden av. Ser ut som en mandomiss. Tommy. Han legger seg opp. Ja. Hva mener var det han sa? Var det han hadde begynt å gjøre? Han kunne sette putten derfra, sånn. Carlos, opp ned. Samme som runde 1. Legger seg opp. Legger seg foran. Har en putt da. Martin. Jeg er ikke sånn. Nei. Legger seg vel ikke opp? Aldri. Men jeg bommer. Bommer så vidt. Ja. Nei, det er for kort, rett og slett. Jeg føler ikke at jeg får noe igjen for å legge meg opp. Sier han nå, da, etter å ha bommet Amando. Men det er noe med det. Sindre går samme foran. Tar det andre treet denne gangen. Og går forbi Amando nå. Ja. Skal vi se det, Tommy, da? Det er 11-12 meter. Noe sånt nå. Han har en veldig fin putt på avstand. Litt kort. Lumpa litt av mye. Se om Carlos klarer å rette opp den da. Nei, samme. Det er begge tar en treer. Ja. Treer ganske greit.
Ja, det som selvfølgelig fordelen med å legge seg opp, da har du muligheten til å prøve. Jeg nå, for å få treeren, så må jeg sette den. Det fra droppzonen. Se om du klarer det. Husker ikke. Jeg innom kjetting da. Ja, en liten frustrasjonspromp der fra 17. Men det er sånn avstand som man kan sette da, det derfor vurderingen min å ikke legge meg opp. Jeg legger meg heller ikke opp på dette hullet. Sindre prøver, vi innom kurven, mange av oss da. Ja. Det er litt sånn surt hull å få en firer på, så jeg jo absolutt ikke fornøyd med det selvfølgelig, men når du ser resten av kortene, resten av gutta på kortet, det er ikke så lett å legge seg opp heller, for det er mye røtter og stein foran mannen der. Så det er fort gjort at du kan prøve å legge deg opp, og så begynner du å rulle, og så ruller du forbi mannen likevel. Og så er det litt sånn vurdering du gjør der, at når begge de to legger seg opp, og vurderingen min da er at ok, hvis jeg bommer så får jeg i hvert fall dårligst en bogey, og de ikke får par heller, nei, bør de heller, så er det bare ett kast. Ja. Skal se hvordan resultatet er etter front nine da. Da var vi ferdig med front nine. Ser vi Tom Henrik leder med total på minus 9. Etterfølt av Carlos på minus 6. Så får vi se, det blir spennende å se hvordan det ender opp på back nine. Da sier vi ha det bra, og vi ses igjen.